Ja, vi er på lag med Mathias. Det her kjente å bli konge. Du er klar, Mathias? Du er klar? Vi er... Du er jo ikke i gamet. Jo! Jo! Jeg er i gamet. Nei. Jo, Mathias! Selvfølgelig er jeg i gamet, jo. Nei, du er ikke i tabben engang. Nei, jo. Ok, hvem er det som kaster bronsjen nå? Jo, det er deg, men du er ikke i tabben. Ja, du stuker bare, jo. Jeg stuker... Nei. Jo. Nei. Jo, truserusk, ser du her også? Ja. Truserusk. Greit. Men du har fortsatt ikke i tabben. Hvordan går ikke det? What? Jeg forstår meg. Dår ikke. Så purple er bare meg. Bortsett fra på siden der. Før nå. Ser dere meg i tab? Ja. Nei. Ja, ok. Spør der. Bare følg med nå, Mathias. Ja. Se her. Ikke sant? Ja, ok. Da vil jeg ønske alle sammen hjertelig velkommen til Bedwars, folkens, sammen med Mathias. Hjertelig velkommen. Dette kan bli underholdende. Men ser du meg helt tatt, da? Nei. Jo, nei. Jeg gjør faktisk ikke det. Hvorfor sier du ja, nei, jo, nei? Mathias? Jeg lover deg. Eller på stuk igjen? Nei, ikke nei. Da. Nei. Jeg trykker okay. På det. Ok. Okay. I hvert fall, velkommen tilbake alle sammen. Mm-hmm. Mitt navn er Noravind, og i dag skal vi... Nei, det var din intro, det. Mm-hmm. Sorry. Tyv, ass. Nå... Hæ? Du er her, ja. Ja, men jeg ser deg ikke! Han drept meg! Ja, men du... Jeg ser deg ikke så sær, liksom. Jeg datt ut, da. Shit, hva? Hvordan? Jeg hittet han ikke der engang. Er det noe som var du eller noe? I don't know. Du... Fell deg. Oi, der er Mathias jo. Ok, jeg skal kjøre da. Ja, men det kan bli ganske sant hvis du ikke ser meg. Det blir alt for spennende. Jaha. Skal vi se her nå, denne pickaxe, super, det trenger oss nå. What the shit, det der var ikke våre, så var det det. Vi er purple, bra. Ok. Ja. Ja, gutter og boys, gutter og lady boys. Skal vi se her nå, her er blue, og så er det Buster, ta ut blue. For eksempel daskeball, der? Daskepinnen. Den teksten er i veien, så jeg ser liksom ikke hvor mye liv jeg har. Åh, se, men det er sånn seriøst, jeg så ikke det liksom. Ok, grønn team, nå, du, det er slakting på gang her, altså, det er det. Det er det. Ja, i hvert fall på de andre lagene, jeg er slakter. Vi må bare holde slimet, ass. Altså, kan jeg kalle deg Skybert? Om du kan kalle meg Skybert? Ja, fordi jeg ser deg ikke. Ja, for alle del. Ok, Skybert, jeg er i midten og har snart 4 gull. Åh, han der har bue! Oi! Ikke. Åh, han er bra. Er det best, au, best target, å løpe target, på? Target. Er det best å løpe, eller hoppeløpe når man blir skutt på? Jeg vet ikke, Mathias. I just run. Hva skal jeg gjøre når jeg ikke ser deg? Jeg vet ikke. Det er liksom sånn, jeg får ikke sett hvor du er, så hvis vi prøver å teame liksom opp mot noen, så vet ikke jeg om du følger, henger med en gang. Det her tror jeg ikke vi kan skatte. Men du kan ta bua. Nei, jeg vil ikke ha, I don't want to bue. Hvorfor ikke hittet han her da, så jeg, vet du, jeg kødde ikke, jeg slo han der 50 000 ganger, men han døver ikke, han fikk ikke slå han her. Ok, la oss prøve nå. Nei, jeg vil ikke ha, I don't want to bue. Hvorfor ikke hittet han her da, så jeg, vet du, jeg kødde ikke, jeg slo han der 50 000 ganger, men han døver ikke, han fikk ikke slå han her. Ok, la oss prøve nå. Ok. Jeg tar av meg alt sammen, og så dør jeg. Mission... Ja, men har du dødd for da? Nei. Åja, ok. Mission... Wishen, ok. Det så bare helt pointless ut, men ok. Ok, nei, men prøve. Okay. We give it a try. We do. Skal vi se her da. Nå har vi også litt bacon. Cooked bacon. Her til et party. Ok, hvor er du her nå, bror? Altså, jeg ser deg ikke. Det er nesten umulig å gjøre det her, fordi du... Jeg ser deg ikke. Jeg er mot... hva heter det, bossen her da? Orange! Sin bosse. Ja, men det er jo ikke lett å ikke... Jeg ser deg ikke. Det er ikke lett å gjøre det her.
Å, vet du, det er en ting som hitter meg sånn, det er at enkelte folk, de klarer liksom å smekke folk sånn dritlagt, sånn 100,000 meter, mens jeg bare blir bare sånn, det går ikke. Ja. Nei, ikke sånn at han kommer også, nei, han kommer hit igjen, Mathias, du må ta han. Du, jeg blir jo boa. Det her er en svær utfordring, jeg ser ikke oss. Targetter det her! Slå han, dasken! Ja, jeg ser jo det. Jeg ser jo det, men han tar jo senga våres. Ja, selvfølgelig gjør han det. Det er for han targetter jo. Spring, Mathias, spring! Spring! Jeg trodde jeg eide den! Spring! Spring! Jeg ser deg ikke! Bare spring, bare dritt i den, du ser meg ikke! Ok, hvor skal vi igjen? Vi må dra han, der var det ikke på folk. Vi må dra han, der var det ikke folk. Blå basse, nei, det er kødda. Grønn basse, grønn. Ja. Ture. Ja, bare først på det her. Det var vel grønn som angrep oss. Ja. Og, men grønn er tav, vet du. Ja. Woo! Jeg ser deg ikke, men jeg er her. Ok, altså. Jeg er grønn basse her. Så her er to iron. Nei! Han kommer! Daskepinne. Du, vi må ha daskepinne. Det går ikke. Vi dør. Nei, det er blå da. Hvorfor sånn? Ok, oh, what the shit? Han gir oss ting. Ok. Ok, han bare gir oss. Ok. Ok. Det her tror jeg er takket for at han taget oss, Mathias. Nei, jeg må ikke ta han da. Hæ? Jeg hoppet jo selv. Jeg vil ingen ting. Det går bra. Protection 3 og greier. Det her var jo... Oi. Ok. Da tar jeg og kjører meg protection 3 også. Sharpness 2. Oi. Skal vi se nå, droppe igjen her. Der, sånn. Mm-hmm. Du, jeg har 4 gull her. Vi kan ha litt sånn strength potions. Ja, det er bra. Det er bra. Det er 1 gull. Jeg kjøper en til deg. Ok, hvor er du? Jeg bare dropper den her, og så får du... Nei, rett foran, hva heter det? Enchanten, eller... Åja, der er det. Ok, ja, jeg tenker... Hvor dropper du? Hvor dropper du den? Ved broa. Ah, takk. Thank you. Dette er mission... Impossible. Ja. Du, jeg har en til. Ja. Der. Til hva da? Sånn strength potion, og så har jeg en bue her. Mhm. Mm. Mm-hmm. Ja. Skal vi se her nå. Ok, jeg har en del blocks, jeg har en del mat. Kan ta med den her. Er sharpness 1 sverd, det er jeg ikke så veldig gira på. Ok, la oss bygge oss over. Nå er det liksom det stadiet der, tror jeg. Ja. Ok, yes, jeg er klar. Men her var bue da. Her var bue. Ja, vær så god. Ok. Hvor er du da? Ok, sett i... Hva der er du da? Det kommer, skyten, nå er det på broa. Hvor? Nå er det på broa. Der. Skyten. Jeg bommer! Nei, ikke skyten. Han gir oss skuld. Åh, takk. Åh, det er sikkert kissen her er oppe, jo. Vent da, takk. Takk så mye. Takk. Ok, jeg bare la være å dra på den. Det er 8 enderpearl, er det det? Jeg har 8 gull, nå er det 13. Jeg bare er bestemt, han har sånn at de gjør noe. Ditt mission er over. Hvorfor treffer jeg den ikke? Er det sånn at alt er usynlig? Vet ikke. Kan jeg ta den da? Ok, du tok den. Ok, yes. Mathias, jeg er nervøs. Du, det er jeg også. Og vi kan ta den teamchesten her. Speed. Ok. Der. Så tar vi... Oi! Ja, det er 2 stykker igjen som har senga si, altså det er gull og hvit. Det er lett, da. Instant health, speed... Iron trenger ikke så veldig mye. Det er 2 gull her i... Det er 2 gull her i skissa, hvis du regner. Jeg vet ikke hva jeg skal bruke på, men... bare det, så sagt. Jeg trenger egentlig litt hjelp med den brua her. Ja, bare bygg på. Jeg er rett bak deg. Det er kovret. Har du lyst til å bygge? For jeg vedder på at du er mer taktisk i byggingen enn det jeg er. Da ser du den, jeg. Ok, jeg overlater det til deg. Jeg vet ikke, Mathias. Jeg bare prøver. Du, pass på! 2 stykker! Nei, for de miser, ass. Skal vi se om vi gjør sånn her, sånn. Ok, vi må gjøre... sånn. Du lager meg her nede. Den der var en frisk nordavind, for å si det sånn, ass. Den der var fresh.
Ikke jeg bygger defensen, og du bygger brya. Ja, nei. Ok, bare prøv på, kom igjen. Bare kjør på, det er innskytt på oss, bare kjør, prøv på. Kom igjen til oss, you go. Ja, 6 blocks liksom. Ok, ja, bare... Bare prøv. Du, der, jeg tør ikke det. Ok, herlig. Yes, vi over. Senga, tok du senga? Nei, den ble sikkert tatt i stad, den. Ja, okay, for det er bare gull og hvit lag. Ok. Ok, ok. Hvor er gull, hvit lag? Speed, ok. Her er hvit lag. Ok. Nei, jeg har speed. Skal vi ta og speed, okay. Du har bue? Jeg har bue. Skal vi gå til midten der, for jeg har rettet meg nå. Vent. Jeg tar speed nå. Hva er det man trenger for å mekke sånn her vegg? Jeg har laget to vegger. En stack med stående bricks. Ja, er du klar? Vent da. Nei, jeg får kjøpe meg... Ok, yes, ok. Nei, let's go. Ok, hvor er du nå? Er du i midten? Nei, jeg ser ja. Veggen din med. Jeg har ikke noen blocks. Ja. Kan vi se av deg, meld på... Oi, herlig, han nått ned. Jeg ser liksom ikke når du retreater eller er i basen og sånn, så jeg bare... Nei, jeg skjønner. Kom igjen! Ok, nå! Åh! Let's go! Åh! Jeg holdt på å falle ned. Han ble tyttet. Take him down. Slay him down. Åh, nesten. Ok, nå har vi mytet. Ok, nå har vi mytet. Ok, yes, ok. Ok, så ja. Du må se hvit side, og jeg må se gull side, ok? Gull side. Ok, la oss ta gull. Ok. Skal vi rushe med en gang, eller? Det må vi bue. Ja. Du ser meg, ikke sant? Ja, ok, rett. Jeg prøver. Ok, jeg er i midten, holder midten, ok? Ok, jeg må skyte på oss til, eller skyte på meg. Ja, men hvis du går den veien over... Vi sparer på en underpuls. Ok. Jeg har ender chest, men det hjelper egentlig ikke. Ok, da blir grønn base våres base, ok? Ok. Herlig. Get rikt! Ok, her er ender chesten. Get rikt! Men grønn base, de har ender chest, ikke sant? Ja. Ja, ok. Jeg føler det lagger litt. Eller er det bare meg? Jeg liker at du skrev teaming i snart allowed, og så er det sånn to-team-tingetang her. Sånn... Hva mener du med to-team-ting? Altså, det må være to på teamet, liksom. Det er game-moden. Åja, ja. To versus åtte eller noe sånt. Ok, hva får vi se her nå? De begge har buet. Åja, det er bare oss igjen. Wow, det så jeg faktisk ikke. Hva tenker du på, bare oss igjen? Det er gull, hvit og oss. Jeg sier ifra til Kind Place. Ikke gjør det, vær så snill. Det er jo gameplay, jo. Vi er bare snille gutter. Ja, men... Jeg må bare spørre, nei. Hvem teamer? Jeg skjønner ikke helt hva han mener, for game mode går jo ut på. Det er jo to team. Ja, hvem da? Hvem inkluderer... Dere, meg og Mitch, the captain. Hvis det er ja nå, så dør jeg. Nei, ikke du har møtt oss. Da hopper jeg ut. Nei, ikke gjør det, møtt oss. Ikke gjør det, dere team. Ja, litt? men kompis, game mode er jo to på lag mot åtte andre lag. Oi, shit. Gul kommer. Ja. Er det noe man bare skal løpe over dem? Jeg vet ikke, det er så kompis. Men sånn, vet du, skal vi se. Vi har 27 gull. Ja. Og vi trenger 26 for 200 pøls. Nå har vi 32, mener jeg. Ok. Det skyter alltid over, jeg. Hvorfor hopper de ut? Kan ikke det være litt motsatt? Åh, ikke bra. Men det blir jo egentlig rød. Jeg mener at det er hvit som er mer motsatt, da. Siden de står jo bare med bue, liksom. Ja, men vi må bare fjerne dem. Ja, men siden at det er jo... Gul kommer. Det er gul, jeg mente gul. Herlig, bak deg. Gitt direkt! Ok. Jeg var redd for at du skulle springe... Spring til senga våre, men senga våre sier jo det. Bare la han gå. Ja, vi bare la han gå. Så jeg merker ikke hvor den er, men ok. Ja.
Er det nå vi skal ta gul? Ok, bare lån dem, holdt jeg å si. Vent da, nå kommer den. Du kan ta gul. Jeg? Du, ja. Altså, jeg kommer til å feile på det. Det er det som er det verste. Skal jeg prøve, da? Ok, vent da. Jeg prøver. Da må du bare følge med hvit, da. Hvis jeg skal prøve, liksom. Ta de andre, please. Nei, men jeg kan jo ikke ta de andre, for de må jo midten. Men kun... Kaller man her target, for det er jo egentlig ikke det. Kan man ha med target? Oi! Nei, fordi de mener liksom ta de andre, liksom. Mhm, ja, men hvis vi targetet, da har vi... Det er jo langt ifra target. Ja, for hvis vi target dem, så er vi på dem hele tiden, og det er vi ikke. For vi har jo to lag. Tingene jeg mener med target er at når du har uendelig med motstandere, så går du bare til en person, eller et lag. Ja. Her er det to stykk, der jeg tar den ene og du tar de andre. Ja, for det eneste vi gjør er jo egentlig bare å beskytte midten. Vi gjør jo ikke noe mer enn det. Og så taktisk så tar vi ut ett og ett lag. Det blir jo det. Yes. Så, det er bra. Det er bra. Du tok gul? Jeg går til oransje nå. Ja. Oransje, er det oransje? Jeg har tydeligvis på rustning. Sånn, hei, jeg er blå rustning. Han kastet blå... Ah! Ja, du tok jo på blå rustning nå, da. Ja, bror. Sant, det er derfor, jo. Herlig, jeg tok en denne. Ah, derfor, ja. Ja, men da skjønner jeg, for han der i fyr som kastet armen sin til meg, jeg plukket opp hans. Ja, sant. Det var egentlig litt kult da. Du er jo sånn James Bond-aktig du nå. Du, jeg gikk undercover det. Ja, du gjorde det. Jeg gjorde rett og slett det. Mhm. Ja, det der var kongen, det var du, bra. Du, det er han her borte her. Retigo, Pipi, han står og gjemmer seg. Jeg tør ikke å fighte han, ass. Det skjer ikke. Nei, men bare ikke. Kom tilbake, drit i han, nå har vi tatt senga. Vi har fant til tre stykker. Det vi trenger er en, er OP-bue og OP-sverd. Jeg har OP-sverd. Og strength potion. Ja, ikke OP-sverd. Ok. Men jeg er så redd for rød, ass. Hvilken base er det som har egentlig under chest? Hvilken var det? Du har egentlig lyst til å gå på rød, liksom? Nei, du vet grønn base, ja. Har den under chest? Ja, det var grønn. Ok, ja, men da går vi dit. Jeg blir i midten. Å fy, de hit, ok, da. Så jeg kan gå ut da. Men du har en, du ser inni det lille buret her, da. Ja. Så har du en person. Ok. Du går ikke å sende en sånn her gravity shit, da. Pass på, bare pass på. Ikke, pass! Jeg ser deg ikke, så jeg må bare... Beregne kalkulering i YouTube. Ok, men, nei, men, ja, det er rett, men du ser det lille buret, han står inne der, ja, og... Ja, jeg ser det. Jeg er på tull. Jeg skal kjøpe sånn bombe, skal jeg gjøre, når jeg er borte her. Men hva var det du trengte egentlig, han? Jeg trengte OP-bue. OP-bue, ok. Da fikser jeg det. Da får du siste her nå. OP-bue, OP-sverd, strength potion, incent, golden apple. Og det, that's it, vet jeg. Jo. Ok, så må vi også ende pøls, måtte vi? Jo. Det er 27. Jeg mangler... Jeg hadde akkurat nok. Tone Bulls. Åh! Du, herlig. Det her er hardcore. Herlig. Vent da. Skal vi kjøre da. Sånn. Ah, shit. Jeg plasserer en bombe med feil. Ja. Trenger den? Ja, vent da. Tror du det? Kom igjen da. Det sprengte jo. Hvit kommer. Ok, jeg kommer. Åååååå! Det går ikke! Spring rundt. Der da, herlig. Spring mot meg, der da. Lille. Åååååå, fy søren. Jeg må hile. Ja. Har du stashen mitt? Det ligger en kjøst da. Hvor til å vite han da? Han... vet jeg ikke. Jo, han er her. Jeg er så fattelig dårlig med buen noen ganger at jeg... nice. Herlig. Ok, du har stashet der. Nei, du tok han. 32, ok. Greit. Men du har alt sammen, ikke sant? Ja, alt sammen. Ja, ok, herlig. Vær så snill, at du sprenger TNT, vær så snill. Det er jo tøv, men... hvor til å vite Tigoen da? Bort han. Der er den, jeg fant den. Du fant den? Ja, han er på gul base. Ja, ok.
Men hvis vi spiser golden apple, så får vi to ekstra hjerter. Så da kaster vi en pullet etterpå, så mister vi dem to ekstra hjerter. Og mister et halvt liv eller noe sånt. Ok? Ja, okay, ja. Du klar? Spiser der, ja. Sånn, herlig. Og så tar vi en pullet nå. Jeg tror jeg kastet over. Ja, jeg tror jeg kastet over. Jeg kastet den seriøst rett på ene tingene her, så jeg datte rett ned, seriøst. Døde du? Ja, jeg kastet den rett på ene tingen. Det der var. Nei. Det der var trist å se på oss. Åh, det var trist. Åh, det var trist ass. Ok, nå er jeg spektet til deg. Gjør det. Pass deg. Ja, jeg prøver jo. Herlig. Nydelig. Ja, jeg har et halvt hjerte igjen. Ok, men han har ingenting da. Jo, han har sverd. Hva skjer opp til deg nå? Ja, jeg ser jo det. Kom igjen, Mathias, kom igjen. Ja! Åh, herlig, Mathias, herlig. Damn, kom igjen, kompis. Kom igjen, der klarer du det. Jeg holdt på å ta fall damage, så jeg skatt, ass. Åh. Han er ikke i midten. Åh, nei, han andre er... Han er på grønn base. Nå, han har ingenting da. Hva var det du traff? Traff du den der? Hæ? Den der... Hva var det du traff? Hva vil skje her nå? Jeg traff... ja, traff... Du vet, skjer over denne hvit base. Så er det en sånn liten sånn plattform der oppe her, som går med en liten sånn... Det ser ut som en L på en måte. Bare andre veien. Ja, opp ned. Ja. Jeg traff den liksom. Traff på tuppen av den. Ah, shit. Men han er på grunn basa. Men du må passe på, for han har lagt ut traps på brua. Han har ikke noe... Ja, jeg har 60... Han har ikke noe bu eller noe sånt, så du kan egentlig bare gå inn for å ta han. Nei. Men, jo, du kan det. Ja. Så ser det liksom. Han har ingenting. Jeg kan sikkert det, men... Oi. Jeg synes det er sketchy. Ja. Ja. Han er her. Skal vi se, han er på grunn basen, han står og gjemmer seg bak den pila. Nei, nå tar han, nei, gå tilbake til gul. Han tar warpower tilbake. Ok. Nå er han på gul? Ja, nå er han på gul. Det ser som han blokker seg over til... Du, jeg tar han. Jeg har han. Kom igjen. Kom igjen, du har den. Kom igjen. Åh, det var så bra. You're so close, man. You're so close, man. Ok, jeg har 64 gull. Mm-hmm. Han har ikke bue. Nei, han har ikke det. Du er helt sikker? Yes. Helt sikker. Han har ikke vært i midten da. Har han ikke. Så jeg er sikker på at han ikke er det. Bare gå over nå. Skitten. Kom igjen. Åh, han kan prøve nå. Åh, kom igjen. Åh, nesten. Oi, trap! Jeg ser han ikke. Ja, han er på prøve nå. Sykt riktig. Han datte, du vant. Åh, herlig, GG. Åh, så jævlig bra. Så jævlig bra. Han datte ned, ja. Han stresset eller noe da. Ja, jeg tror han gjorde det. Så jævlig bra. Jeg var helt blind, det hørte jeg bare aktiverte sånn 1000 traps, jeg bare... Så bra. Genialt! Herlig. Det er bra, konge. Nei, men tusen hjelder for så videoen. Du får gjerne ta oss og sjekke gjerne Mitch Captain i beskrivelsen, du får gjøre det. Og sjekke ut Nordavi nå. Gjerne ta oss og klikke på en like, ta oss og kommenter, ta oss og abonner, ta gjerne og følg meg og Mathias på sosiale medier, som for eksempel Facebook, Twitter, Instagram, you name it, så får du ha en riktig fin dag videre, så snakkes vi med en ny video, ok? Ha det bra! Ha det bra!